Switch Hero? Ja, jeg tar Munch, jeg tror jeg. Receiving Hero List. Jeg skulle ikke lukke spillet, det var tabbe. Seasonal Hero? Hardcore Hero? Hardcore Season, yeah! Jeg trykker på Create Hero nå, da skjer det ingenting på skjermen. Jeg tror kanskje det er ganske mange som trykker på den knappen sånn. Ja, det skjer ikke noe her, eller? Jeg skjer ikke noe her heller! Du er så slem, da. Jeg er ikke slem. Du mobber. Jeg gjør det for å gjøre deg sterkere, Magnus. Nå blir det en sånn mobbeavgift, bot, skal det bli. Du får tips i VG. For å si det sånn. Tips i VG, Magnus. De kan sikkert lage en sak for. Jeg fikk error. Hero creation is already in progress. Jeg tok jeg back og hang, altså. Ja. There was a problem creating the hero. Code 3-0-0-0-0-8. You have to set in like resources there. Oh, okay. Your quest is timed out. I was just going to go back again. One hero slot remaining. Det var hyggelig å høre Bernt og Guri på Mumble i går, spesielt Bernt. Som begynte å disse tanken fordi han gjorde for lite skade og begynte å ta av masse ting og sånn. Det var koselig. Jeg likte det. Ok. That is awesome. Bare timer ut her. Jeg tror det er en del som trykker på Create Hero-knappen. Bernt, er det Grog da? Ja. Ja. Han begynte å spille igjen? Nei, det er bare løgn alt jeg sier. Ikke noe uvanlig da, altså. Simold! Simold G. All slots of filth, så da. Nå ble diska. Diablo 3 launch issues? Nei, nå står ikke verden på påske. Shit! Yay! Rett i adventure mode, eller? Ja. Ja, vi skal bare farme tammestedet. Skal vi kjøre hard? Crypt of the Ancients. Never forget. Jeg har det vel best. Det jeg leste før i dag som lønner seg var visst nok, jeg vet ikke hvorfor da, men jeg var å spille opp i Skeleton King og så stoppe der. Og så kjører du Adventure Mode helt til du får noen bra gems, og så stikker du og dreper Skeleton King. Ja, for du må ha Skeleton King for å få den headen, ja. Level 20 må det være. Det er level 20, og så lønner det seg å ikke gjøre det før du har liksom noen ordentlig gems da. Den blir jo det levelet du får. Så campaign da? Ja, nei, jeg får ikke lov å spille dataspillet. Hva er det? Jeg skal gi meg etter deg, Roy. Jeg kom inn, men jeg venter på dere andre, så. Ja, men kan vi vente inn i byen? Nei, det er jo ikke samme da. Kan vi vente i roaden også, den seg selv. Jeg må trykke hard på Create Hero-knappen. Jeg får bare lov å trykke én gang om gangen, og så må jeg vente, så jeg får lov til å trykke igjen. Jeg kan ikke trykke hardere. Men det kan hende han, altså, dere burde quitte hele greia, jeg quittet spillet, og da jeg kom inn så sto det sånn svært vindu med season as launched og sånn. Jo, jeg har det, jeg hadde det samme. Hold kjeft da, Mats. Fuck you! Er det ny intro? The gods are in all things. And everywhere I see signs of change. Hvem er det som har signert med det? Hardcore-scrollen du trykker accept på? Det står sånne her ting, sånn at ja, du kommer til å dø og skummel. Så er den signaturen her nærst. Ja, these nuts. These nuts, sorry.
It's Deckard Cain! I must carry out... Kanske det är han, Deckard? Onkel Deckard. Listen. Det är så, ser du så fin ting runt kringen? Lille bil. Kör det här. Jag fant den här options nere till höger. Portrait frames. Varför har jag någon då? Jag har unlockat sjukt mycket, så är ingenting här. Ingen portrait frames? Nej. Och så, you have weathered many storms in your time as a hero, står det. Okej då, så du kallar det för då? Jeg er sikker at du har brukt så jævlig mye spenn på det spillet her, at de gir deg noe sånne greier. Ja, nå har jeg begynt å selge litt romskip da, jeg. Har du det? Mhm. Nå har jeg 2000 på PayPal-kontoen. 2000 dollars? Nei, 2000 nok. Ja, hva har du solgt da? Altså, hør du se. På en Reliant. Jeg meldte det og kjøpt meg nye, så jeg ikke kan selge meg. Hard ball. Så jeg har 2000 D's. Nei, jeg har brukt for masse... Null hero slots remaining. Ja, da har du fått lag 2! Da har du fått lag 2. Nei, Dag, jeg skal selge alt som ikke jeg har kjøpt på, Grey Market. For jeg har kjøpt Reclaimeren og Vanguarden og Hornet og Gladiatoren. Jeg føler da er det nok, da. A new recruit has joined my party. My foes gain strength. Skal vi se hvem som klarer å besvime først da? Hyperventilere? Ja, kan vi ikke det? Janina er med. Ja, let's do it. Jeg husker jeg gjorde noe, kids. Det var det som var det kule. Jeg husker vi skulle sitte på huk, og så skulle vi reise oss jævlig fort etter trippet i halsen, liksom. Og da var det sweet off. Hva på da? Har du strykt ut? Jeg tørte ikke, det var så jævlig skimmel. Safe! Kan vi snakke med Templaren og få det spydet hans? Nei, det kan du ikke gjøre i campaign. Hei! Åh, hva skjer med portrettet av Magnus? Nei, det er ikke det rakna for den. Jeg satt i telefonen, og så logget jeg inn igjen. Så skulle jeg ta Switch Hero, og så hadde jeg bare 7 level 1 artikker som skulle gå etter å velge meg. Samme greia. Så mange hadde ikke jeg plass til. Jeg hadde bare plass til enig. Ja, jo. Jeg måtte slette den. Sjukt mye kulere vi er enn Håkon da. Ja, shit, vi må snakke om olje, ja. Håkon, da fikser vi fem. Det er faktisk litt drøyt, ass. 15 militia mens gikk ut døra, og ingen kom tilbake. Jeg frykter for... frykter for fremtiden. De fant en bil, lastebil, tyst da. Oi. Oi. Hæ? Det er mer av dem i ruinene på den veien. Hva sa du de fant igjen til? Nei, jeg vet ikke hvor det var, hvordan land det var. Jeg så bare nye saker. At det var noen flyktninger, så det... Du hadde sovnet i en trailer? Det var på bildet så det ut som en sånn her trailer med sånn her kjøleanlegg baki. Ingen ventilasjon? Ja, det er ikke noe lurt da. Skal du gjøre menneskesmugling, så må du gjøre risas til resten. Ja, Jesus Christ. Du må lage lufthull, det er så du skal frakte dyr i en boks, må du lage lufthull. Vi har gått forbi en wretched mother. Nei. Nei, det er jo en her oppe. Ja, ok, det er kanskje det. Hvis noen kan du skrikke avlo før. Ja, nei, se, der da! Sånn, nå kan vi drepe Queen. Nå får vi bonus. Jeg vet ikke mye, jeg gjør også hva vi er. Hva er denne tingen der? Han har ikke chapter 08 objectives. Jeg fant en slangebu, Magnus. Åh. Snakebow.
70% mer damage, så takk skal du ha. Thank you very much. En gang tilbake og snakker, da. Ja. Thank you. Skål alle tilbake! I'll run ahead to open it for them. Here, let me open the gate. Jeg trodde vi ble enige om at en skulle gå. Men at en ble igjen, og at... Men du vet din far? Jeg er sagt at han var en stor warrior som ble lost når Tristram fell til demonene. Hvis det er noen som blir level før andre, da er det juksa med XP-eger. Ish. Look, a hidden cellar. Follow me. People said she was a witch, but I never believed it. I don't have enough spirit. My strength has increased. I suspected 100 billion percent damage. Troubled heart. I can see him as best. So rough. Hell will surely follow in his way. Shadows closing. Jeg går på matteskolen til han på jobbet han da, på dag. I'll be gone before they fall. Så hvis jeg gir meg selv 100 000 i lønn denne måneden, og de fine neste månedene. Ja, det er sånn det blir det. Jeg skulle likt å se en sånn statistikk på... sånn... Sånn, ikke korrupsjon, men sånn liksom juksing og triksing av pengene. Og nærhet til hovedstaden. Hvor mye går prosenten opp, liksom? Hvor lenge bort du kommer, eller nærmere du kommer? Ja, nærmere du kommer. For det er alltid sånne busselskap i Oslo og sånn, hvor det er sånne store saker. Altså, sånn, ja. Spørsmålet er hvorfor. Ja. Fordi det bor mer enn 10 personer i Oslo. Nei, men jeg mener jo ikke sånn totalt. Jeg mener jo på en prosentmodell i forhold til befolkningsmasse. Goblin! For jeg tror jeg mistenker det høyere. Men det er jo sikkert for det er mye, altså... Større deals og shit. Men ordføreren i Bergen er jo også to år i fengsel for busskorrupsjon, Mats. Bergen også? Avokaten min har sagt at jeg ikke bør kommentere. Det var bedre. That's where I like it. Ja, jeg har... Jeg kaster ut min... Her er det da. Jeg fant ut noen slags. Er det fire som er maks i et party i Diablo? Jeg husker faen ikke... Ja, tror jeg. Savner jeg virkelig på flask. Yeah. Savner... Please kill me! I don't want to change! Dashing strike. Dashing strike. Bird is the word. Så ganske artig ut den her. Dashing strike... Nei, seven side strike tingen. Er det den vi skal prøve? Ja, jeg tenkte det. Jeg tror du kan ta den rimelig av.
Achievement, hvis ikke du dreper mobs på bossen. Nei. Ops! It's all over! I don't have enough spirit. Det blir kjappere av gammel. Ta og... Stakkars Kain. Vi husker å kjøpe ringer. Er vi blitt level 6? Ja, det er vi faen, man. Faen for timing. You've got to promise me you'll take good care of whatever I sell you. Hvem er det som selger ringen? You must promise to take good care of whatever I sell you. Hva skjer ringen? Hvordan har faen ikke ringen? Jeg flyttet den. Nå! Hvordan står det? Nei, aktoren, tror jeg. Hæ? What? I adventure mode så står han i byen. Ja. Det er sikkert bare en forskjell på adventure mode og story mode. For i adventure mode står han her, og så har han ringet på level 6. Har han joks? Joks! Hvem var det for da? Du burde jo egentlig bare hoppe ut i adventure mode, og så kjøpe ringet. Det går jo sjukt mye fortere med det. Jeg bare kjøper ringet, ja. Ja, ja, du får ganske mye damage increase. Sorrow won't save your time, blacksmith. Ja, vi skal adventure. Ja, det var sånn. Vi kan, når vi er på neste step, liksom. Det er ikke helt snart, men... Det er hansker deg. Vi kan hoppe ut en og en. Det var litt dårligere, men vi kan få det. Hoppa du. Skal vi hoppe ut og gjøre det? Ja, vi kan bare ta live game, og så kan Magnus starte en adventure mode. Ja, da går fort. Det går fort, ja. Skjønne? Ja, hva det er? Complete five bounties. Da var det nye, da. Ja. Skal vi være på en race? Åh, står han solgt, da. Fordi, hvis vi vil hente den kube, så kan vi jo gjøre det. Gjør det nå? Ja, du kan gjøre det, da. How do I even kube? Vi snakker med kull, og så må vi til den nye zonen. Jeg ringer, men jeg hadde bare søpte det ingen. Loadet mitt, da. Give party og loadet et annet. Men det er ikke bare rart det. Hvor vil jeg ringe med han, da? Jeg kanskje rakk en av de andre ringer. Ja. Some would say that animating a constructed body with preserved memories is not truly coming back to life. I say those fools don't understand the sheer wonder. Vi får minus. Ja, det er, ja. Lenge siden jeg spiller. Skjønner på det! Hva skjer med at det ikke er damage-ringer i noen sted? Jeg tror det, jeg leser at det er enda. Kjøp nerf, de har nerfet det. Kjøp attack speed... Attack speed 2? Jeg tror det. Jeg har ikke noe å si i forhold til damage-attack. Vet du at vi tar? Ja, det er sant. Det er sant. Ah, fuck it. FTP. Alle må live før jeg kan skifte. Han lever. Resume game.
my own style and I'm sharing. Back up, even now, hey y'all. Let's turn it up and turn the club down. Alright. Grab the group and give me 2 rounds. I'll break you off, I'm going down, down. Watch yourself, I'm about to turn it up. Don't tell anyone, but I've got some new items. Nå da han ringer fyren her. Nå har han ringet. I'm happy to sell you, but you got to promise not to tell anyone where you go. Bitch. Men hadde han syvføringer? Nei. Nå ringer han med mer, mer pluss 60. Det er jo faen et super. Ja, ekte design. Ja, det er faktisk ikke det. Det er jo super en utenlegg ned til kartet, liksom. Jeg tror det. For shrines også. Det var faktisk sånn her pulse reflection, liksom. At du, hvis du er på samme... Jeg vet ikke om det er bare sånn, altså. Ting. Men det er tingene. Spilt Diablo på en fredagskveld. Skal blå. Oh shit. Hvordan går det? Det 14 uker, okay, er clean. Hva skal du gi deg en bok på avhengigheten din, eller? Det er vel jula det verste, kanskje. Med all den snøen. Det gikk så langt som folk var litt betalt. Så litt. Dag, Coke-fiend. Olsen. Var det en måte å se hvilken som er riktig på utsida? Bare sånn visual cue? Eller inne, så er det, jeg tror det er noe sånn lykt som lyser over i alvaren. Nå er det på designet, det er ikke denne her, tror jeg. Jeg antar det ikke denne. Det er dritig å få med sånne påstander, så du ikke er sikker på. Nei, for... du sa at en av oss har gjort det samme XP-gear, hvis ikke noen på den gamle fangs. Jeg tror det er sånn i nye patchen at XP-gear blir snittet på en liten. Oi! Leken! Ok, alle må opp. Alle måtte få 6-gear snittet igjen nå. Så mildt ut her. Jeg har en ring til scenen. Så jeg bidrar meg for stor. Den nye hippestrategien for sånn Paragon Farmers. Åh, jeg har pluss på buksen også. Den nye hippestrategien for Paragon Farmers er å kjøre et par folk som bare står i byen. Med bare noen max extra gear. Og så løper noen andre rundt og løper. Holy smokes. Men da har de bare en spyr på XP-en. Ja, nei... Nede på jobben, jeg vet ikke om det er tur. Kanskje ikke følger byen, jeg kan sitte
inte jävligt mycket som att det är det. Eventuellt vis mot honom. Skal vi se, det er sikkert, det tror jeg er en lykt ved innganger, skjønner du. Skal vi se. Men det er sånn en bøy-inngang, ja. På innsiden. Bøy? Ja. Det er en kort gang før en skifteretning, sånn jeg mener. Rakna på Magnus. Han skifter det. Har du litt sånn rar hacking og legging? Her tror jeg det er galt. For det er sånn kort. Altså, har du vel legget? Altså, jeg tror rett og slett jeg har hatt mye FPS. Takler ikke spillet det. For jeg tror det går smoothere på laptopen din. For helt ærlig. For der har mindre FPS. Altså, der er bare 110, liksom. I stedet for 280. Samtidig med Kaja klager deg til. Du må ikke si at det er bare fordi jeg finnes ikke fulle. Ja, det er akkurat det samme. Du sa det samme forrige uke. Nei. Wait. My mind is stronger. Du har det natt. Noen ganger. Noen ganger. Noen ganger. Det blir direkte ufellet meg. Stånfinn er bare ett, en av såpene som har funnet. En av såpene var to, litt sånn. Nei, jeg skulle jo mulig å ha det, så var det bare hjørnet og snitt på det her. Nei, i går satt vi og spilte Call of Duty, så ropte jeg så høyt at han Lars måtte gå og lukke en døra til rommet. For han satt i nabrommet før vi spiller i Mulbø. Så der ropte jeg, HALVETA! Ikke så mye, da. Jeg tror han har lagt motstått meg, at han måtte bare mute seg selv. Jeg har fått kons. Vi får XP fra den boksen her, ja. Hoppa. Hvor er veien ut? Mange tror det her fordi det var en bøy i starten. Nei, det var ikke det. Du tror det var andre plasser for å være lampa her. Ja, vi får se da hvis det ikke er her. Åh, puller opp action! Det er jo siste. Det må jo være siste, det er jo bare tre. Goblin! Jeg trenger spirit. Yeah! Lagg av det. Åh, jeg fikk en rare. En rare kniv. Knivmats kan dere bare kalle meg. Jeg har en 2-6 med 13,5 DPS. Jeg har en kniv med fucking 15,8. Up in this motherfucker. Her er det sånn bøy dag, det er sikkert her da. Jeg har ekstra stav og kniv med 50 DPS. Stav med 50 DPS.
Dix per sek. Stol. Stolstav med 15 DPS, det er... Nå har vi på vannet, da. This fight is over. What you ask is impossible. 15 DPS er den lengde. Lengde mål. Dix per sek. Åja. Fann, har du kjapt? Du har 15 innrykk i sekundet. 15 fulle lengder inn og ut i sekundet. Ja, ja, du må jo skjønne det. Ganske som det mest andre er i grunnen. Jeg tror det er Ben-teorien til Magnus stemmer. Jag fick en voodoo doll. Där. Ja. Jag tror jag det. Jag vet inte om du tänker med det för Magnus. Jag har 35 DPS, det tror jag är bra. Hur ska jag måste det på snittet igen? Nej, den är inte... Jag måste bara hålla mus av skillen. Tryck... Nej, 31. 22. Bounce! Åh, 29 kommer man ikke på. Ja, vi ligger bra an. Altså, vi ligger hjert. Det er bra. Ja, ikke verst. Her er en Magic Mace. Jesus. Hva får du? Får vi ikke et anfart? Jo. Gutta først. Ja, hallo! Se det. Hallo! Da er vi i gang igjen. Er det noen som får oppleve den da? Ja. Snakker vi da? Nei, altså. Er det noen som vil ha den da? Takk! Nå kjører jeg to dobbelt kniv. Dobbelkniv, altså fire kniver. Kjører jeg to... punktum. Dobbelkniv. Punktum. Men nå er det ikke med på vei til Skeleton King nå. Skal vi ta en slag mot? Ja. Men du kan bare unlocke waypointet for den, kanskje. Og igjen nede i andre torsler, ja. Vi skal ta den. Nei, ikke for å ha 20. Altså, vi tenkte waypointet sånn at du kan starte helt opp mot den. Og så... Ja, en, og så... En til sånn der. Goblin. Goblin. Jeg ser han ikke. Jeg vet ikke hvordan det er. Snikk, Goblin. Nei, må ikke sykke. Man er da. Fann, hvor kjapt han er. Jeg har vært med kina her. Åh, jeg fikk en legendary dagger. Jeg også. Jeg jobber i legendary. One first. Hvilken dagger du har med? Nei, det er kvitt da. Skal den ta jeg først? Jeg er sånn! Ja, du vet dette! Nei. Åh, takk. Off the lion. Åh, nå er det for Black is back. Nå er det jo hard. Jeg har noe skjold, så jeg ikke mister det, ass. Yeah.
My studies indicate that the high-level clerics of Psychoroom. Event. 3 gratis leveler. Er det noen som skal maskine nå i dag? Så kan han passe på meg. Ja. Er du utrygg? Jeg passer på deg i dag. Jeg stønner ham. Det går fint. Du er trygg. Du har nesten maks HP. Du har ikke mistet HP nesten. Jeg stønner ham på nytt igjen snart. It's fine. We're fine. Sånn at det leveler vi som spruter de bort. Knockback. Jeg er inne fortsatt. Ja, du er trygg. Så slett lukker jeg programmet. Nå kan du lukke programmet. Jeg fikk et ny legendary! Chest armor. Det er legendariske, Mats. Åh! Oh. Jeg lover bra for sesongen, gutta. Jeg liker det. Her var det stygge jævla skjorta. Hallo? Hallo? Nei, alt er helt fucka. Nei, men... What is a resume game? Jeg ble bare døttet etter... Fatt ikke. Hei. En pul her, og så sitter han og rapporter en vekk. Oi, det var en bra jumped pool of reflection. Ja, så var det en gang. Jeg er veldig. Jeg starter maskinen, jeg. Alt er helt på tur. Legendary. Nei. Det er du også. Det er gul. Hva skjønner du?